Hvis du har vært på ski på Hafjell, så har du sikkert lagt merke til den der figuren som er høgd ut på andre siden av dalen, Fakkelmannen. Men visste du at det også gikk en sti gjennom der? Bli med på tur gjennom Fakkelmannen på Øyer. Vi er i Øyer i Sør-Gudbrandsdalen. Vi skal opp til en topp som heter Brånan. Det er ikke veldig langt, det er 2,5 kilometer cirka, men det er 450 høydemeter, så det er ganske bratt oppover. Denne turen den går gjennom Fakkelmannen, som den ser veldig godt når den er på ski på Hafjell. Når jeg kommer opp på toppen her, så regner jeg med at jeg får en flott utsikt over Hafjell skianlegg og innover i Øyerfjellet bak Hafjell. Etter ca. 1 km og 250 høydemeter så er det et stikryss hvor du kan gå over til Haugakampen nå. Men vi skal videre rett frem. Det er jo selvsagt ikke så lett å se det på høgstfeltet her, men nå står vi altså på skuldra til Fakkelmannen. Vi begynner å få ganske bra utsikt utover skianlegget, og vi ser toppen av gondolen helt øverst, rettelse toppen av 360 på toppen oppe der. Da er vi midt i Adamsepplet til Fakkelmannen. Og utsikten er jo bra. Hadde vært litt moro med ski ned her, ser jeg. Og var det mulig å få til dette her på et vis. Da er vi på Brånan, ja, og turen opp hit den var bratt. Brukte ca. en time og kvarter opp her. Flott utsikt over til alpinanlegget, og for så vidt Øyer sentrum. E6-en og Lågen, og vi ser vel så vidt bort i Hjoa, det gjør vi. Hundefossen, Lekeland, eller Familieparken. Det var et flott punkt. Men pass på, her er det også fryktelig bratt. Det går rett ned utenfor her. Så der har du med unger opp her, så skal du være litt forsiktig. Her er et skritt veldig langt. Og langt nedi der, omtrent der som brua kommer inn, der ser vi bilen. Så det er jo noen høydemeter opp her. Når vi først er i trakten, så tar vi en liten avstikker. Så vi går bortom Haugkampen nå, og ser på utsikten der. Det er ikke så voldsomt stor omvegg, men vi satser på at det er verdt det. En liten omvegg er det, men vi satser på at det er verdt det.
Da er vi på Haugakampen, og det er helt klart verdt å ta stien bortom, turen bortom her. Det her er også et flott utsiktspunkt. Da er vi straks ned på bilen, og turen den var utrolig flott. Tur-retur var nesten 6 kilometer. Det var ca. 500 høgdemeter totalt. Og det var verdt å ta turen utom denne Haugakampen og se. Du så litt mer sørover i dalen enn det du gjorde på den andre. Vi har da gått ifra dette som heter Haugalikkja. Og her var det for så vidt greit å parkere på en liten avstikker der, uten å være i veggen for noe. Og skulle det være mange biler der, så ser det ut som det er en god plass nede ved jernbanen der, og så må man stelle seg opp uten å være i veien for noen.